jeg må si at når jeg først tenkte på tema palliativ behandling, da kom det i meg å stride sånne to retninger. Jeg sykepleier, så jeg veldig glad i å snakke om det mest avanserte hjelp man kan gi på sykehus. Men samtidig som katolsk søster, og som en som har ledsaget de døende, de langtidssyke, synes jeg at den åndelige behov er ganske stor og kraftig. Så jeg valgte kanskje, eller ikke kanskje, jeg valgte den vilje å gå inn på den mer kirkens syn og den åndelige tilnærming av palliativ omsorg. Brevet Samaritanus Bonus, som vi snakker også i dag, og som vi fikk som fin innledning av Maria, kan i dette sammenheng siteres fra begynnelsen til slutten. Så jeg tillater meg også å sitere. Men først vil jeg snakke litt om begrepene. I Norge foregår bare 15% av dødsfall i hjemmet. Det er 50% av de døende som dør i sykehjem, og 35% på sykehus. Noen som gjør at døden blir for mange fjern, ukjent, og ikke minst kanskje litt skremmende. Man er ikke så nær døden som man var for noen år tilbake. Man har ikke de døende hjemme på samme måte som våre forfedre. Hvis vi skal snakke om palliasjon, da tror jeg må prøve å forklare litt hva palliasjon i helsevesen betyr. Palliasjon er en aktiv behandling, pleie og omsorg for pasienter med uhelbredelig sykdom og med kort forventet levetid. Det er også slik at vi har flere og flere palliative pasientene som lever lenge. Lindring av fysiske smerter er sentral i palliasjon. I andre områder som er fysisk, psykososial og åndelig art er det også. Målet er best mulig livskvalitet for pasienten og de pårørende. Palliativ behandling og omsorg hverken fremskynder døden eller forlenger selve dødsprosessen. Dødshjelp er hovednavn på de tre underpunkter, kunne jeg kalle det, for aktiv dødshjelp, eutanasi og assistert selvmord. Dødshjelp omfatter såkalt aktiv dødshjelp. I definisjonen brukt her omfattes aktiv dødshjelp og eutanasi av beskrivelsen å ta livet for en person etter personens frivillige forespørsel, mens assistert selvmord omfattes av beskrivelsen å hjelpe en person til å ta sitt eget liv. Og vi hørte fra Maria, det er ulovlig i kirken uansett. I Bibelen leser vi: «Jeg bringer død, og jeg gir liv. Gud reserverer dette området til sitt ansvar. Det er Gud som gir liv, og det er Gud som tar den.» I moralencyklika om menneskelivets verdi og ukrenkelighet av Johannes Paul den andre, som heter Livets evangelium, sier pave at i livets siste fase befinner mennesket seg stilt overfor dødens mysterium. Som resultat av medisinske fremskritt og i en kulturell kontekst som ofte er lukket for det transcendente, får erfaringen av døden nye trekk. Det finnes i mennesker tendens at livet verdsettes bare i den grad det bringer glede og velbehag. Og i slik forstand blir lidelsen et utålelig nederlag, noe man for enhver pris vil bli kvitt. Paven sier videre at døden som synes meningsløs når den brått avbryter et liv som enda hadde fremtiden, blir en rettmessig befrielse når livet anses for å være blottet for mening, fordi det er fylt med smerte og bare kan imøtese større lidelse.
Hvis vi mennesker fornekter eller glemmer sin grunnleggende relasjon til Gud, blir vi egne normgivere. Og målestokk blir at vi kan bestemme også over vår liv. Denne tendens til å bestemme selv blir utbredt i den såkalt utviklede del av verden. Og medisinens og teknologiens stadige fremskritt oppmuntrer til dette. Ved bruk av høyt sofistikerte systemer og utstyr er vitenskapen og den medisinske praksis i dag ikke bare i stand til å behandle sykdommer som man tidligere sto maktesløse overfor. Men vi kan også redusere og fjerne smerte. Vi kan støtte og forlenge liv som er svært skrøpelig. Til og med kunstig å gjenopplive pasienter hvis basale biologiske funksjoner plutselig er kollapset. Og vi kan også ved spesielle prosedyrer gjøre organer disponible for transplantasjon. I denne kontekst blir fristelsen til å gjøre eutanasi tilgjengelig stadig større. Det vil si, fristelsen til å gjøre seg til herre over døden, og fremprovosere den før dens tid er inne. For å selge tema er eutanasi fremstillet som en mild måte å avslutte et liv på. Dette som kan se logisk og menneskelig for de fleste i verden, er imidlertid meningsløst og inhumant. Dette er enda et alarmerende trekk ved dødens kultur, slik paven kaller det, som først og fremst er utbredt i velstående samfunn og som er karakterisert av en utilitarisk mentalitet som ser det voksende antall eldre og hjelpetrengende som en utålelig belastning. Disse lever ofte isolert i forhold til familie og samfunn, som på sin side nesten utelukkende organiserer sitt liv ut fra krav om størst mulig effektivitet og produktivitet. Krav som fratar den uføres og arbeidsudyktiges liv enhver verdi. Livet skal leves til sin naturlige slutt. Spørsmålet om dødshjelp bør legaliseres og praktiseres er utfordrende, stilt i verden. I den katolske kirke er det klart, det skal ikke, men i verden er det disse to spørsmål som stilles. Hvor stor råderett bør en ha over sitt eget liv? Og hva kan og bør en hjelpe andre med? Spørreundersøkelsene viser et vedvarende flertall for legalisering av dødshjelp, også i den norske befolkning. Men når man spør helsepersonell, er det flertall mot legalisering av dødshjelp. Gudskjelov, må jeg si nå, er det fortsatt i profesjonsetiske normer at sykepleierne i Norge skal ikke bidra til aktiv dødshjelp og hjelper ikke pasienten til selvmord. Det samme gjelder leger. De skal ikke utføre dødshjelp, det vil si eutanasi eller assistert selvmord, som begge er handlinger hvor legen med hensikt bidrar til å fremskynde dødstidspunktet. Men er det slik i praksis? Omsorgen for de trengende er ikke minst, og ikke minst døende er innprentet til menneskenes historie. Palliativ medisin er derimot et nytt fag som tilbys til dem som ledsager mennesker på livets siste fase. I dagens norske helsevesen er det ikke lett å yte palliativ behandling. Det blir utfordrende med tanke på stadig mer eldre pasienter, mangel på kompetente fagpersonale, og også mangel på plass i institusjonene. De som driver derimot med palliasjon
eller fullständigt övergett sitt fag. Och den arbete de gör, de är äkta eldsjälar. Ett specifikt drag vid kyrkan är att följa med barmhärtighet de svagaste på deras smärtefulla väg. För att upprätthålla deras teologiska liv och leda dem mot Guds frälse. Det är den barmhärtige samaritans kyrka som anser tjänste till de sjuka och lidande som en väsentlig del av sin mission. Alltså kyrkans mission är att tjäna den sjuka och lidande. Att förstå den frälsande förmedlingen av kyrkan i perspektivet av fällskap och solidaritet mellan människor är en viktig hjälp till att övervinna alla reduktionistiska och individualistiska tendenser. Vi är i stand att förlänga livet. Befolkningen blir stadig äldre. Men vi är dessvärre på många arenor inte i stand till att ge god och målrättet palliativ omsorg till alla som tränger det. Som döden var alltid knyttet till livet blir det inte förändrat. Det är fram till idag. Det som förändrar sig är att de flesta vet väldigt lite om dödsprocesser. Det är knyttet till det jag sa i starten. Vi har inte de döende hemma. Vi vet inte hur det föregår när ett människa dör. Väldigt många av oss har också i sig ett slags mur mellan det vad egentligen sker vid döden. Världen vet lite om döden, men det betyder inte att det är viktigt. Palliativ process eller dödsprocess innebär viktiga delar som är nödvändiga till att kunna fullföra livet. De döende tränger ofta och summerar sitt liv upp. De tränger och delar de viktiga ögonblick i livet som är genomlevt. De tränger och visa kärlighet till de som efterlates. De tränger och visa kärlighet till sina familjemedlemmar. De tränger ofta ordna praktiska ting. Och de, icke minst, tränger och säga unnskyld för att kunna förlata denna världen. Forskning visar att i palliativ behandling är det symptomlindring, patientens och familjens livskvalitet och tillfredshet som täller. Palliativ omsorg ska favna patienten, men också på rörande. Jag vill inte gå i detaljer på en effektiv lindring av smärtor, för det bara om detta kunde vi ha ett eget inlägg. Men vi är flinkare och flinkare i hälsoväsen till att lindra de kroppsliga smärtor. Ofta är det där de existentiella smärtor som förorsakar att patienterna vill välja och avsluta sitt liv. I vår kyrkliga sammanhang och med tanke på det underliga som är obegripligt samtidigt som det är väldigt viktigt må vi pröva att bli medmänniskor som ger hjälp till de som är döende. Vi ska inte bara vara tillskuare. Vi ska vara aktiva deltagare i deras sista resa. Och akkurat detta arena tror jag är väldigt viktig. Och här kan vi hjälpa till och ge en palliativ omsorg som omfamnar hela människan. Vi kan pröva och måla livskvalitet, men samtidigt är den så forskjellig från människa till människa att vi må ta det enkeltvis. Vart människa tränger oss, kanske på en annan måte. Studier visar också att ökande avhängighet av andres hjälp ger förelse av tappt respekt för andra och mindre värdighet. Hvis jeg skal sitere videre fra
Samaritanus bonus, kan jeg si at i stedet for å ty falsk overbærenhet, bør den kristne heller tilby den syke den hjelpen han trenger for å komme seg ut av sin fortvilelse. Budet «du skal ikke drepe» er faktisk et ja til livet som Gud garanterer. Det blir et kall til aktivt kjærlighet som beskytter og fremmer utviklingen av livet til ens neste. Derfor vet den kristne at jordelivet ikke er den høyeste verdien. Den ultimate lykke er himmelen. Derfor vil ikke en kristen strebe etter å ha det fysiske livet videre når døden tydeligvis er nært forestående. Den kristne vil hjelpe den døende til å frigjøre seg fra fortvilelsen og sette sitt håp til Gud. Fra et klinisk synspunkt er faktorene som mest bestemmer etterspørselen etter dødshjelp og assistert selvmord ukontrollert smerte. Men mangel på menneskelig og teologisk håp, også forårsaket av ofte utilstrekkelig menneskelig, psykologisk og åndelig hjelp fra de som har omsorg for den syke. Vi kan lindre smerte, jobbe med å lindre den andre behov. I tillegg til medisinsk behandling trenger de syke kjærlighet, varm menneskelig og overnaturlig hengivenhet som kan og bør omgi dem pårørende, foreldre og barn, leger og helsetjenesten. Ingen av oss er fritatt å gi kjærlighet. En syk person som føler seg omgitt av et kjærlig menneskelig og kristen nærvær, overvinner alle former for depresjon og faller ikke inn i frykten som er karakteristisk for en som føler seg alene og overlatt til sin skjebne i lidelse og død. Den såkalte palliative omsorgen er det mest autentiske uttrykket for menneskelig og kristen bekymring. Et håndgripelig symbol på medfølende stå ved siden av den lidende. Den tar sikte på å lindre lidelse i sykdommens sluttfase, og samtidig gi pasienten passende menneskelige selskap. Verdig selskap. Forbedre, så langt det er mulig, livskvaliteten og generell velvære. Erfaring viser at bruk av lindrende behandling reduserer antallet personer som ber om eutanasi betydelig. Her vil jeg også si fra egen erfaring at de som er med på palliativ behandling i sine familier må aldri gi opp, selv om det er utfordrende. Fordi hvis vi som ledsagere gir opp, er det nok så naturlig at den syke gir oss opp. I behandlingen av pasienter i livets sluttfase er familiens rolle avgjørende. I denne personen basert på varje relasjoner blir verdsatt i seg selv, og ikke bare for produktiviteten eller nytelsen det kan forårsake. Det er faktisk essensielt at pasienten under pleien ikke føler seg som en belastning. Veldig vanskelig å gjøre, veldig viktig å gjøre. Men at pasienten opplever nærhet og verdsettelse fra sine pårørende, og her vil jeg tilføye fra alle dem som pleier dem. I dette oppdraget trenger familien også hjelp og tilstrekkelige ressurser. Derfor bør stater anerkjenne familiens grunnleggende og grunnleggende sosiale funksjon og dens uerstattelige rolle, også på dette feltet, også når de syke ligger ikke hjemme, men på institusjoner. Menneskelig og åndelig ledsagelse av familien er en forpliktelse i kristen inspirerte helsetjenester. Det skal aldri undervurderes fordi det er en del av omsorgen for de syke. Hospiser og andre institusjoner hvor uhelbredelig syke legges inn i omsorg til siste øyeblikk, er en god ting og til stor hjelp.
Det kristne svaret på mysteriet med lidelse og død, ikke en forklaring. Unnskyld. Dessuten er det kristne svaret på mysteriet med lidelse og død ikke en forklaring, men et verdighetsterapinærvær som tar vare på smerte, følger den og åpner den for sikkert håp. Vi har jo håp at vi går fra døden til livet. Døden er ikke slutt for oss. Av denne grunn må de være utstyrt med spesialisert personell og materielle ressurser som er egnet for omsorg og alltid åpne for familier. I denne forbindelse tenker jeg på hvor mye bra hospitsene gjør i form av palliativ behandling, og også hvor mye søstrene og de andre katolske institusjoner gjør i helbredelse og hjelp til kreftsyke. Der uhelbredelig syke blir ledsagt av kvalifisert medisinsk støtte, psykologisk og åndelig støtte, slik at de kan leve verdig, trøstet av nærhet til sine kjære, den siste fasen av sitt jordiske liv. Jeg håper at disse sentrene vil fortsette å være steder hvor nestekjærligheten praktiseres med engasjement og dermed fremmer kjærlighet og respekt for livet. I slike områder, så vel som i alle katolske helseinstitusjoner, som vi dessverre har lite i Norge, er det en forpliktelse til å ha helsepersonell og pastoralarbeidere opplært ikke bare fra et klinisk synspunkt, men også å lede en sant teologisk liv i tro og håp rettet mot Gud, fordi det er den høyeste formen for menneskeliggjøring av å dø. Dødsøyeblikket er et avgjørende skritt for mennesket i møte med Gud frelseren. Kirken er kalt til å åndelig følge de troende i denne situasjonen, og tilby dem midlene av bønn og sakramentet, og hjelpe en kristen med å leve dette øyeblikket i sammenheng med åndelig akkompagnement er den høyeste kjærlighetshandlingen, nettopp fordi ingen troende skal dø alene og forlatt. Og jeg tror, her må man også si, ingen, ikke bare de troende, skal dø alene og forlatt. Derfor er det nødvendig å skape rundt den syke en solid plattform av menneskelige, humaniserende relasjoner som vil følge ham og åpne ham for håp. Kvaliteten på kjærlighet og omsorg for mennesker i kritiske og terminale livssituasjoner bidrar til å presse tilbake i dem dette forferdelige og ekstreme ønsket om å avslutte sitt eget liv. Faktisk er det bare konteksten av menneskelig varme og evangelisk brorskap som er i stand til å åpne en positivt horisont og støtte den syke i håp og i tillitsfullt forlatelse. Og jeg vil gjenta en gang til. Familien har alltid spilt en viktig rolle i omsorgen, og deres tilstedeværelse, støtte og hengivenhet er en viktig terapeutisk faktor for pasienten. Faktisk minner pave Frans oss om at familien alltid har vært det nærmeste sykehuset. I dagens sosiale og kulturelle kontekst, så full av utfordringer knyttet til beskyttelse av menneskelivet i de mest kritiske faser av tilværelsen, er utdanningens rolle uunnværlig. Familien, skolen og andre utdanningsinstitusjoner og menighetssamfunn må arbeide iherdig for å vekke og perfeksjonere denne følsomheten. Palliativ omsorg bør spres i verden, og det er nødvendig å utarbeide diplomkurs for spesialisert opplæring av helsepersonell. Det begynner å skje, men det er alt for lite ennå. En annen prioritet er å formidle korrekt og omfattende informasjon om effektiviteten av genuin palliativ behandling, som består i å følge en person med verdighet frem til naturlig død. Altså eutanasi, assistert dødshjelp, må aldri være et tilbud i palliativ omsorg. Som i de land hvor
Det er lovlig. Altså, det er ikke et tilbud. Det er forbudt. Avslutningsvis vil jeg si at palliativ behandling høres så fjernt, men det er nær. Den gjelder oss alle med møte med alle de døende. Så vi må først og fremst gå og være der. Tusen takk.